Det er finalebordet i 8 Games. Det er fortsatt 6 mann igjen, og jeg har klart å lure til meg 3 av dem. Christian Arstad, Frode Fagerli og Henrik Tollefsen. Hvordan, det ser ut som du rønner bra nå, Christian. Ja, mer enn det jeg hadde for litt siden, men det svinger fort I det spillet her. Men det du som har mest sjokonger, mest verdi på bordet? Nei, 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 nei. Det er jevnt, men det I hvert fall en som har... Nå så jeg hvor mye han fikk på den siste, men det ikke mest, nei. CT1? Ja. Men det veldig jevne sekker. Det jevne sekker, men jeg ser at Henrik har noe som du ikke har. Hvordan får du en sånn, Henrik? Nei, da må du nesten vinne. Ja. Og det ikke bare bare. Det ikke bare bare. Det ganske heftig, det har vært et ganske heftig felt I denne IKM-en, Frode. Det det alltid, altså. Det det tøffeste feltet, tror jeg. Ja. Det stygt å si det til en kar som har arrangert NM I 24 år, men du har ikke sånn patch du heller. Nei, der Christian helt like. Vi har bare andreplass begge to. Perfekt har vært, vet du. Da andre, la gjestene vinne. Men Henrik, 8 Game, hva ditt sterkeste spill I 8 Game? 2-7 kanskje, eller Hold'em. Nova Limit Hold'em jo det jeg spiller mest. Så den, ja. Det viktigste vel å ikke ha noen dårlige. Hva skal du gjøre nå for å snu dette her, eller bare bruke tida til hjelp? Nei, bare bruke tida til hjelp. Det har vært et dårlig start på finalbordet, men jeg sitter jo fortsatt bra I det. Så jeg ikke så stresset. Det fortsatt mye spillrom? Det veldig mye. Ikke for meg. Jeg har minst. Du har minst. Så jeg må jobbe. Men du har minst før, og da snudde Frode? Jeg må gambles litt. Ikke ha uflaks. Hva tenker du, Christian? Nei, det var veldig deilig at vi kom ned på finalebordet, for da fikk jo Blindsa skrudd litt tilbake. Ja. Så ble det brått litt mer spillerom enn når vi var 12-13 igjen. Fornøyd med strukturen, det du sier? Du skryter av Frode Fagerli sin... Ja, skryter alltid av Frode, vet du. Tøkk han på den Det I hvert fall uhyre spennende. Det skyhøyt nivå på spillerne rundt finalebordet på 8 Game. Vi skal holde dere oppdatert utover kvelden hvor dette her går, og så skal vi forhåpentligvis kanskje få snakke med en av disse 3 gutta her igjen, når vi skal snakke med vinneren av 8 Game.